Samlet her i uværet, for å si sånn. Takk for dere tok ut i dag. Så mange som er kommet her. Veldig godt å se dere. Kom fra Rogaland i går, fra Karmøy og fra Sandnes, var samme venner der. Det var dyrebart å treffe vennene, så hilser til dem, mange av dem som er også med på møtet her i dag. Og alle dere andre som er der ute i Facebook-verden og på nett og ser på iPhone og iPad og TV-skjerm og hva det måtte være. Velkommen skal dere være. Først vil jeg takke for hjertelig forgaven som jeg samlet inn. Takk skal dere ha. Hanna, hun lovpriser Herren, vet du, i første Samuels bok. Og så sier hun at Herren gjør fattig, og han gjør rik, han nedtrykker, han opphøyer. Hun sier han reiser den ringe av støvet og løfter han opp. Og så løfter han opp av skarne og gir han et plass i den første. Så Gud er mektig til å gjøre fattig og gjøre rik. Så hvis du vil at Gud skal gjøre deg rik, så må du følge Guds vei til rikdom. Og den er blant med å så og høste, og gi og få. Så takk skal dere ha. Også dere som vipser i møte eller etter møte, og dere der ute som vil bidra med oss og støtte tjenesten som jeg har. Gud velsigne alle sammen. Nå er det slik at jula, den er blitt så katolsk. Ikke bare jula, men selve Maria, da. Maria, Jesu mor, har jo blitt så katolsk. At det nesten, du føler deg nesten som en katolikk om du preker litt om Maria. Men nå preker jeg litt med henne fra Lukas første kapittel forrige søndag i Grimstad, og nå skal vi se litt nærmere og på en litt annen vinkling her i dag. Vet du at den katolske kirke har 9 fulle dager i året, som den feirer kun én ting? Det er Jomfru Maria. Og ellers så feirer du mer eller mindre i alle sine gudstjenester og messer. Vi har respekt for den tjeneste som hun fikk av Herren, og vi takker Gud for det. Men nå skal vi lese her i dag fra Lukas evangeliet, og vi skal lese fra det første kapittel, og tiende verset og til og med det tyvende. Velkjente vers fra Bibelen. Og der står der... Der står, la meg ta det med den 9. verset.
at da det etter prestetjenestens sedvane tilfalt ham, altså Zakarias, å gå inn i Herrens tempel og offre røkelse, og hele folkemengden stod utenfor og ba i røkofferets stund. Da åpenbarte en Herrens engel seg for ham, og sto på høyre side av røkofferalteret. Og da Zakarias så ham, ble han forferdet, og frykt falt på ham. Men engelen sa til ham, «Frykt ikke, Zakarias, din bønn er hørt, og din hustru Elisabeth skal føde deg en sønn, og du skal kalle ham Johannes, og han skal bli deg til glede og fryd, og mange skal glede seg over hans fødsel. For han skal være stor for Herren, og han skal ikke drikke vin og sterk drikk, og han skal fylles med den hellige ånd, like fra mors liv. Og han skal omvende mange av Israels barn til Herren deres Gud, og han skal gå i forveien for ham, i Elias ånd og kraft, for å vende fedres hjerte til barn, og ulydige til rettferdige sinnlag, for å berede Herren et velsikket folk. Og Zakarias sa til engelen, «Hvorav skal jeg vite dette? Jeg er jo en gammel mann, og min hustru er langt ut i årene.» Og engelen svarte ham, «Jeg er Gabriel, som står for Guds åsyn, og jeg er utsendt for å tale til deg og forkynne dette glade budskap. Og se, du skal bli målløs og ikke kunne tale før den dag der dette skjer, fordi du ikke trodde min ord, som skal fullbyrdes i sin tid.» Det er en lang tekst og alvorlig, og inneholder mange hemmeligheter. Og vi føres gjennom dette og disse kapitlene inn i en veldig spennende tidsperiode av Israels historie og av Guds menighets historie. Og slike overgangsperioder som vi leser om her, de hadde vært flere av, helt ifra Israels nasjons grunnlegger og menighetens far, som er Abraham, fikk en visjon ifra Herren som endret hele hans liv, og som førte han til Kanans land, hvor han etter hvert grunnla denne slekten, som er det tolvstammige folk, og ikke bare det, men utifra sin sønn Isak, så sier han i Isak skal nevnes det en ett, og den etten er Kristus. Så den etten sitter her i dag en del av, og det er vi veldig glad for. Og i denne slekten så ble det senere født profeter, og det ble født Guds menn, som hadde det til felles at Gud brukte dem som et talerør. Gud talte gjennom dem ut til folket, og de bar folkets nød tilbake opp til Herren. De var mellommenn på den tiden mellom Gud og mennesker. Og alle disse, de var naturlige mennesker, og det eneste som gjorde at de kunne virke på den måten, det var i kraft av den guddommelige utrustning som de hadde. Veldig, veldig underbart å lese livet som vitner om disse. Og lite visste disse. For eksempel, hva visste et ektepar fra Levi stamme som bodde der i Egyptens land nesten 500 år etter at Jakob hadde reist dit, og de var blitt slaver under fara og underlagt Egypts regime? Hva visste disse to levitterne, Amram og Jokobed? At de skulle være far og mor til en gutt som hette Moses, og at han skulle føre 3 millioner av Guds folk ut av Egypten, gjennom ørkenen, med tegn og under og mirakler, og med utdrakt arm. Han skulle være en far, han skulle være far i Jesurum, han skulle være en åndelig leder og far for et helt folk. Hva visste disse to, stakkars slavearbeidene, om den gutten som de fikk? Det er lite vi vet om hva Gud vil bruke oss til, og det er lite vi vet om hva Gud vil bruke dem til, som vi har fått lov til å bringe frem i denne verden. Men Gud, han bruker de han vil. Lite visste Amram og Jokobed, Mose foreldre, at 80 år senere, etter fødselen, så skulle han gå opp gjennom fjellsiden, det er til Horeb, Sinais fjellet, og der skulle Gud åpenbare seg for ham, og gi han tegningen til tabernaklet, som er et bilde av hvem Jesus er, fra forgården og inn i det aller helligste, et bilde av Jesus. Og så skulle Gud beskrive for ham de 165 tingene cirka, som skulle fylle dette tabernaklet, og som hver for seg, fra det aller helligste der inne, og kiruben av gull på
på nådestolen och hela vägen ut till kobberaltaren och tältteppene, allt sammen skulle göras efter tegning så som Gud hade visat han, så sån var det. Och där ute stod det där människor efterhvert som stod klar till oss att utföra dessa arbeten. Moses skulle inte lägga det allt, men där stod människor klar till att göra det. Och där stod en Oholiab och en Bezalel som Gud gav samman med människor, män och kvinnor som Gud hade fyllt med visdom och kunstnerisk sans. Och de vävde forhäng och de vävde andra teppen och de lagde alla dessa gjenstande i guld och forskjellige metaller. Det var något som Gud gav dem. Och detta tabernaklet det blev rejst cirka 1512 före Kristus. Så det hade alltså stått i 1512 år, inte bara som ett tabernakel, men senare flyttat över i templet som Gud gav David fyra andliga visioner och som det skulle byggas. Överförde de till sin son Salomon som iverksatte dem, samman med 183 300 man byggde de detta templet. Vem visste att de födde en David, den lilla bortgämte getergutten som inte blev nästan ena som han var värdig nog till att vara samman med de andra bröderna. Vem skulle veta att han var den som skulle bringa dessa enorma välsignelserna och visionerna från Gud in i menigheten. Vänner, där står stor respekt av människor som har fått en uppenbarelse av Gud och som bringer den vidare. Det är vi väldigt tacknämliga för, pris till Herren. Så här finner vi berättningen av någon av de som var med. Och där inne i tabernaklet och sedan i templet så står det ett rök och för allt som vi har läst om här, att där står en präst där, en gammal man, en gammal präst. Han står där vid röker för altaren i offrets time. Där kanske var det aftenoffrets tid. Det var två gånger som prästen skulle stå där. Det var vid morgonoffret och vid aftenoffret. Och där stod han vid detta akasiealtaren som var klädd med guld. Och så offrade han rökelsen av dessa rökelseskrydderierna som Gud hade bestämt. De offrade han där inför Guds åsyn. Och det hade han alltså, det skulle ske två gånger om dagen. Och det hade alltså skett i 1512 år, att präster hade kommit, präster hade gått, och han var Abias skifte, och hade det var tusenvis, det var massvis av präster som hade väl fört han antagligen, så är det över en miljon gånger hade de stått där vid det altaret och offrat till Gud, men denna dagen som jag läste om här, den skulle bli väldigt speciell. Är inte det dyrbart att när en tradition har hållit på i religiös sammanhang i 1200 eller som man säger i 1512 år, är inte det underbart att Gud kan, och en miljon gånger har prästen stått och utfört den samma tingen rutinemässigt, är inte det dyrbart att där kommer en ängel som säger nu är det slut på rutinen, nu ska vi över en ny epok, nu ska det öppnas en dörr in till en ny förståelse av vad det hela drejer sig om. Och det är det som Guds menighet har levt med. Det är präster som aldrig kommer ut av traditionen. Och så är det de som Gud talar till. Och som Gabriel, eller rösten från himlen, för dem ut av traditioner, ritualer, vanetänkning, tankebyggningar. Som vi hörde läst om här i inledningen. Och för dem ut på ett rikare område. Priset var Jesus. Så detta templet som Salomo byggde, som blev invejat i 1034 år för Kristus, och för den berättningen vi läser om här, det är alltså bilder på Jesus. Det visste heller inte Zakaria när han står här. Han står här vid röker för allt det på höger sida. Så visste inte han heller att om 70 år så är det inte detta altare mer. Där är det invasionsherrar från Rom med soldater. En soldat kastar en brännande fackel in i templet. Hela templet går upp i lyse luer och allt det andra. Så han visste inte, jag är en av de allra sista som står här vid detta altare. Men vi vet så lite, men det är gott att vi har med en Gud att göra som vet allt och som styr det hela. Men det är sån att denne Zakaria som står här, han vet att Bibeln talar om två som ska komma. Två som ska komma, de ligger i framtiden. Och Zakarias trodde säkert inte de kommer medan jag lever. Men han skulle vara med och föra fram den ene. Och säger han, liten jentunge som löper runt i gatan i Nazaret som heter Maria, hon skulle bringa fram den andra. Och vem av dem visste att jag ska bringa fram, hvordan visste Zakarias och hans hustru Elisabeth att vi ska vara med och bringa fram den största profeten som någon gång har trött här i detta land. Han var den största av alla, han övergick Moses, Elias, Elisa och allesammans. Han, säger Jesus, han var den största av den alla. Det visste de ingenting om.
Og sånn er det, vi vet aldri hva Gud kan bruke enkle redskaper til, sånn som du og meg som her i formiddag. Vi vet ikke hva Gud kan bruke oss til, men la oss være disponible, sånn som Bibelen sier, rede til all god gjerning. Det betyr ikke at vi skal gjøre all god gjerning til enhver tid, og bare gjøre sånne skriftmessige ting som oppfyller profesiene. Det er ikke det jeg tenker på. Men når timingen er det, når tiden er det, når Guds stund er inne, så må vi være rede til. Kanskje er det meg som skal utføre denne tjenesten for Herren. For det ene, det var at de hadde lest om en Messias. Men de hadde ikke bare lest om en Messias. De hadde lest at før Messias kommer, så skal det være en forløper. En som skal rydde vei for ham. Og det var jo døperen Johannes. Og sier Malakias 3, vers 1, jeg sender mitt bud for mitt åsyn. Han skal rydde vei for mitt åsyn. Og brått skal han komme til sitt tempel, Herren som dere søker, paktens engel som dere stunder etter. Se, sier han kommer, sier Herren herskarenes Gud. Så de visste der kommer en som er paktens engel, budbringeren for den nye pakten, og det var Jesus Kristus. Men før han kommer, så kommer det en som må bane veien og være plogspissen inn i folks bevissthet, at nå kommer et budskap, og forberedte dem på det. Så når Herren også er da, Jesus kommer, og det er et folk som forbereder hans komme, og det er folk som skal ta imot ham når han kommer. I Esaias 40, vers 3, så står det, hør, hør. Ok, og Esaias hører. Hva skal jeg høre på? Hør, det er en som roper. Så sier han, rydd i Herren, vei, rydd i ørkenen, vei for Herren, gjør i ødemarken en jevn sti for vår Gud. Og så sier han i vers 9, stig opp på et høyt fjell, du Sions gledesbude, rop høyt ut til folket, se, din Gud kommer til det. Se, din Gud kommer til det. Si til Judas byer, se der er deres Gud. Ja, men sa denne Johannes det, se der er deres Gud. Ja, men det sa Jesaja han skulle si, men han sa, se der. Guds lam. Der er Gud som er kommet som lam. Der er Gud som selv er kommet for å være offer. Der er Gud selv som kommer for å bære synden. Det er en oppfyllelse av det som Esaias sier i kapittel 40. Når Johannes sier, se der, Guds lam, så er det Gud selv som går i synderes sted. Det vet vi, og det takker vi Gud for. Så det visste jo ikke Zakarias og hans søstre Elisabeth, at vi skal bli mor og far til Sions gledesbud, som vi leser om her. Så sånn er det, og det er en interessant tid. Det er interessant. Når tid begynte egentlig evangeliet? Når tid begynte evangeliet, så hadde jeg pratet litt om det på Karmøy her på lørdagen. Når tid begynte egentlig evangeliet? Ja, det begynte vel når Jesus døde på Golgata. Nei, det gjorde ikke det. Ja, så begynte vel på Pinsedag. Nei, det gjorde ikke det. Der står i Markus står det i det første kapittelet, med å lese Markus det første kapittel, så står det der i det første verset, begynnelsen på Jesu Kristi, Guds sønns evangelium, som skrevet står hos profeten Esaias, se, jeg sender mitt bud for ditt åsyn, han skal rydde din vei. Det er en røst av en som roper i ørkenen, rydd Herrens vei, gjør hans stier jevne. Således stod døperen Johannes frem i ørkenen, og forkynte omvendelse står på syndens forlatelse. Begynnelsen på Jesu evangelium, det er Johannes. Det er døperen Johannes, der begynte det. Men så sier Bibelen at loven hadde sin tid etter Johannes, deretter så ble frelsesbudskapet forkynt. Og det er jo sant, og det leser vi, det sier jo Bibelen, så det tror vi på. Men begynnelsen, det er med Johannes, han spilte en sentral og viktig rolle. Men vi føres altså inn i en merkelig sånn mellomtilstand, en sånn overgangsperiode som det har vært mange av. Og man må holde tunga rett i munnen når man skal gå fra den ene paktsordningen og over til den andre i Guds forskjellige skiftinger av tidsutholdninger, så må man holde tunga rett i munnen, så vi vet hvilken tid er det han taler om, og hvilken tid er det han taler, hvem er det han taler til, og hvilken tid han taler om. Vi har i dag en total forvirring når det gjelder overgangen til tusenårsriket, en hel masse av den karismatiske forkynnelse. Det hører hjemme i tusenårsrikets velsignelse, og ikke i vår tid. Og det må vi klare over, at den fullstendig guddommelige helse og den levealder, at den unge mannen skal være han som dør 100 år gammel, det hører hjemme i tusenårsriket, men mange forskutterer da disse tingene. Det har vi hørt inn på før, og skal ikke komme inn på i dag. Så her er det altså Zakarias og Elisabeth, de skulle frembringe denne store gudsmannen Johannes. Men han sier, når engelen kommer og sier det til ham, en av de 11 sjefsenglene, Gabriel, står plutselig der hos ham. Og så forteller han at dette skal skje.
så sier Zakarias, hvorav kan jeg vite dette? Jeg er jo en gammel mann, og min hustru er langt ut i årene. Ja, det kan du riktig spørre. Hvordan kan jeg vite dette? Hva er da svaret? Jo, punkt 1, punkt 2, punkt 3. Det er ikke sånn. Svaret er, jeg er Gabriel. Det er ikke noen hvilken som helst predikant som er kommet og preker i kirka. Jeg er Gabriel, som står for Guds åsyn. Som er sendt av Gud for å forkynne dette. Så tro det, take it or leave it. Fordi at jeg er Gabriel. Det må være noe med en Gabriel-autoritet som kan forkynne, slik at folk skjønner, aha, det er sant. Det er sant, og han får svar når han spør, takk og lov pris. Så er det at Jesus, han kom ikke for å overta som konge. Han kom ikke for å overta som konge. Hvorfor kom han ikke? Det var jo ingen konge. Det var ingen konge i Israel når Jesus kom. Det var Cæsar som var konge. Det var ingen konge. Det var ingen som satt på Davids trone. Nebukadneser, han hadde jo erobret Jehovas trone, og Bibelen sier Daniels bok, han sier han satte seg på Jehovas trone. Så det var ingen konge i Israel på den tiden. Det var under Cæsar, og de hadde opplevd fangenskap og vært under andre regimer. Og som jeg nevnte i sted, de hadde vært i Egypten. Der var de i 430 år i Egypten. Og da var de under andre konger og andre styresmakter, farao og hans regime. Så var det en tid i 70 år som de var under Nebukadneser, de var under Kyros og de andre der i Babylon, ikke sant? Så var de i fangenskapet der. Og så var det delvis til fangenskapet i Assyria. Men nå var de også fanger. Hvor var de fanger henne? De var ikke fanger nå i Egypten. De var ikke fanger i Babylon. Hvor var de fanger? De var fanger i sitt eget land. De sonet en fengselsstraff, men de sonet den hjemme. Akkurat som en del fanger i Norge da, de soner i et hjemmefengsel med lenker om beina, så de kan avlese at de ikke stikker av. Men de var liksom i en slags, hva skal man kalle det? De var i en slags husarrest, eller hva skal man kalle det? De var her. De var i Eres Israel. De var i dette landet som sådan. Selv om vi er hjemme, men de følte seg likevel ikke hjemme, for det var andre som styrte hjemme enn far som skulle styre hjemme. Det var en annen som hadde oppkastet seg til å være den øverste, så de opplevde ikke denne lune, gode, trygge atmosfæren som det skulle være i Guds eget hjem i Israel. Men de opplevde at fremmede makter hadde overtatt. Og de hørte disse røstene på gatene og soldatene som var der. Og soldatene, de kunne du se, de trompa opp og ned på sine jernslåtte hæler på brostenslagte gater, så du kunne høre når de kom marsjerende i sine tropper, og enkeltvis så kunne du høre når Roms soldater kom. Du kunne høre det. Men det var en fiende som du ikke kunne høre, som gikk stillere, og det var frykten som hadde også fulgt med de soldatene. De var inntatt av en frykt. Selv om de prøvde å innbilde seg, vi er fri, så var de ikke fri. Da Jesus sa dere må bli fri, så sier han, vi er fri. Vi har alltid vært fri, og aldri vært noen treller. De hadde stort sett ikke vært noen andre treller. Men de sier, vi har aldri vært noen treller, så sier Jesus, det er bare den som sønnen får frigjøre, som blir virkelig fri. Så de følte seg ikke hos treller, og fangevokterne, de kunne føles i ånden overalt, for det var som en åndsmakt. Sånn var det jo i Norge under krigen, siste 40-45, så var det sånn i Norge, var det ikke? At Norge var et, de var i Norge, men de som bodde her følte seg likevel ikke fri. Fordi at og sånn var det med disse her som var i Israel når Jesus ble født, og Zakarias og Johannes. De bodde i Israel, men egentlig så bodde de i Rom. De var underlagt Rom. Det var ikke Jerusalem som var hovedstaden, det var Rom egentlig som alle signalene gikk ut fra. Og det kan du lese veldig tydelig om hvis du leser videre her når Johannes står frem. Hvor står det her? Det står jo rett ute her. Han sier jo der at du vet, alle disse som var landshøvdinger og det ene med det andre som var der når han stod frem, så var de her.
Han sier her i det 15. år av Kesar Tiberius regjering, 3. kapittel i Lukas, mens Pontius Pilatus var landshøvding i Judea, Herodes fjerdingsførste i Galilea, og hans bror Philip fjerdingsførste i de etureiske land og trakoniske land, og Lysias fjerdingsførste i Abilene, og Annas og Kaifas var ypperstepresten, og da kom Guds ord til Johannes Zakarias sønn i ødemarken. Så de var underlagt høvedsmenn og styre og politiske overhoder ifra Rom. Men allikevel så følte de kanskje som om de var hjemme, men det var de ikke. De var under Cæsar, ja, men vi ser han ikke. Nei, men de var under Cæsar allikevel. Det var sånn, sånn som det var. Det er sånn som det var, som jeg sa, i Norge under krigen. Og disse her som bodde der i Israel på den tiden, antagelig så måtte de kunne noen latinske ord, så at de kunne forstå de ordrene, sånn som når tyskerne var i Norge, så måtte nordmennene, mange måtte lære seg noen tyske ord for å forstå ordrene, og forstå plakatene, og hva det måtte være. Så de var på en måte fri, men allikevel så var de bundet. Det var situasjonen når Jesus kom, og det var situasjonen når Johannes kom, døperen Johannes kom. Ja da, så Cæsar han sørget sikkert for at ingen følte seg virkelig hjemme, men at alle var mer eller mindre ute. Og selv Herrens tempel, som ble kalt Guds tempel, ble nå kalt Herodes tempel. Så det ble en statskirke, det ble en Herodes tempel, det ble statens kirke, i stedet for å være Guds menighet, Guds kirke. Så sånn var det den gang, og sånn er det jo for en stor del i dag. Men midt oppi alt dette, så dukker det altså opp en gammel sogneprest, en gammel prest, som heter Zakarias. Han dukker opp i den beretningen, det var han som jeg leste om, og som jeg tenkte skulle si noen ord om. Han var i et skifte av prester, og Bibelen sier at han var i Abias skifte. Abias skifte, hvis du leser, jeg slår opp i 1. Korinther 24, og vers 10, der ser vi at Abias skifte, det var det åttende skifte av de skiftene som var i presteskapet. Mange forskjellige skifter, og han var i åttende. Og det i seg selv er litt symbolsk, for åtte, det er tallet for at noe nytt skjer. Du vet, det fullkomne tallet er 7, og når du kommer til 8, så begynner en ny regning. David var den 8. og sånn er det at det er en ny tidsregning som begynner. Men der er denne presten, denne gamle presten, som sammen med sin gamle kone prøvde å holde fast midt i den okkupasjonstiden med romerske signaler og soldater som tova opp og ned i gatene sammen med prester opp og ned til sine vaktskifter i tempelet. Det var en merkelig tid, vet du, og merkelig tid også være og tilhøre Herrens folk, jødefolk eller Israels folk. Det var en merkelig tid. Og så er det at folket synes som at de satte pris på denne gamle mannen som holdt fast ved gudstjenesten. Selv om det var sikkert ikke så veldig mye halleluja rop i noen av disse møtene, så holdt han fast med det. Og de stod da ut forbi tempelet, leser vi her, og ventet på presten. Han er der inne, for der kan ikke vi komme. Det er ikke adgang for folket å komme inn i det hellige, så vi må holde oss på utsiden. Og der stod de da og ventet og ventet og ventet på at Zakarias skulle komme ut. Ganske interessant forsamling å lese. Kanskje håpte de når de stod der og ventet. Jeg håper for en gangs skyld. Nå har prestene vært en million ganger der, uten å komme inn en gang med noe nytt. Jeg håper for Guds skyld at det snart kommer en prest med et nytt budskap. At det snart kommer en som har fått en åpenbaring over noe som helst, som ikke bare står her og den gamle holdegong gudstjenesten og den gamle sedvane gudstjenesten, men at det kommer noe nytt, forstår du. Og her står de altså og venter og venter og venter. Så de håper nok på en forandring, for det var 400 år siden de hadde hørt et sol si Herren. Og det var jo profeten Malakias, han hadde lagt i grava i 400 år. Så denne døde, halvdøde, ritualistiske formelle gudstjenesten, den kunne Cæsar godta. De får få lov til å holde på med de religiøse greiene sine, for det er ikke farlig for noen. Det rører ikke en flue. Det er ingen som blir grepet av noe sånt, av noen stive, tørre rituelle, utenatlærte lekser og floskler. Det er ingen som blir grepet av noe sånt, så lar de bare holde. Du husker hva Pilatus sa når de skulle dømme Jesus til døden, og sånn. Så det er til vår lov, så sier at så vasker han sine hender, og så jeg holder meg utenom dette her. Jeg er uskyldig. Se dere til dette. Se dere til det. Ta dere hånd om det, for dette ligger ut forbi mitt område på en måte. Og sånn var det sikkert Cæsar følte det. Men alt så håpløst ut,
og så håpløst ut. Landet, det var ikke mye håp når du så den gamle presten vikla seg og vakta seg inn der i, gjennom døren og inn i gudstjenesten og skulle til å gjøre sin prestetjeneste. Det var ikke mange som tenkte kanskje at han har sikkert noe å bringe. Han hadde hatt mange sjanser opp gjennom livet til å bringe noe, men han har ikke bakt noe til dags dato. Så han hinker og halter seg inn der som en gammel mann kan si. Ja, og så videre, og så videre. Og ikke hjalp det noe at kona heller, hun, der står at kona var gammel. Og liksom for å understreke hvor gammel hun var, så står det, hun var langt ut i årene. Så det gjorde ikke noe særlig bedre, at hun var langt ut i årene. Så kan det bli noe av disse folka her i våre møter, de tvilte det ikke på. Men han var der inne og tenkte vel som så, ritualet må gå sin gang. Jeg må holde på, for det er viktig å holde disse møtene gående. Det er viktig å holde denne kirka flytende, selv om den er nær ved å gå på grunn. Så er det viktig å holde det flytende. Så han gikk inn der, og så offret han røkelse. Et eller annet inni han sa at nå har jeg offret røkelse, men det er jo bønnealter. Det er jo bønnealter, forstår du? Det er jo bønnealter, røkelses offeralter. Det står i åpenbaringen at det er bønnene som legges på det alteret. Så for Israel så ble det lagt i form av fire forskjellige røkelseskrydderier, stakte, galban, skjønnegel og ren virak. Det la de på de altere, og disse forskjellige duftene og ingrediensene skulle representere sider ved bønnelivet. Men når du har vært der 1 million ganger og bedt uten at det kom noe bønnesvar, så er det jo klart at det er ikke så mange som tror at det skal bli noe særlig greie på det etter dette bønnemøtet heller. Og sånn var det jo også. Sånn var det jo også at når englen kommer da, Zakaria, din bønn er hørt. Å, gode Gud, den er hørt. Jeg har ikke hørt om noen gang at de bønnene er blitt hørt fra dette alteret. Så sånn er det jo at man vikler seg inn i noen vaner, og folket var der ute og ba, og Zakarias var inne og ba. Så alt fungerte normalt på den måten at når du finner det her, så ser du at presten gjorde det som folket forventet, og folket gjorde det som presten forventet. Så det var, de oppfylte hverandres forventninger at ingenting skulle skje. De var ikke som han Setesdølen som en gang i løpet av hele sin stortingsperiode. Det er jo mange år siden han representerte Bondepartiet. Og han en eneste gang gikk han på talestolen i Stortinget i Oslo. Da syntes han de gikk litt over alle støvelskafter. Så han sa, her må noe gjøres. Så gikk han ned og satte seg. Så hadde han vært her, så hadde han kanskje sagt til han også, at nå er det på tide å begynne å gjøres noe her. Jo, visst, kunne Zakaria si, visst ba jeg til Gud, det mangler ikke på det. Jeg ba til Gud, og jeg ba til Gud. Men ventet jo overhovedet ikke at han skulle dukke opp. Og der er jo Zakarias i godt selskap med de aller fleste, som ber til fjordene blåner og hårgrunner, men de venter jo ikke at noe skal skje. De venter jo ikke at noe av det du ber om skal skje, og sånn vi finner her. Menigheten synger og klapper igjen og ber en tåre, renner en tåre og hører på forkynnelsen og leser Bibelen. Og ingen i kirken, uansett om du leser Bibelen, uansett om det er tungetallet, uansett om det er tydninger, uansett om det er karismatiske profesier der kommer, så er det ingen som forventer at noe av det de profeterer om skal skje. Tusenvis av profesier fra disse karismatiske løgnprofetene har gått ut, og folk er helt henført. Det er jo ingen som venter at noe skal skje, for til dags dato så har det heller ikke skjedd noe. Det er jo bare den rene skjære bløffen, og sånn er det her at folk venter ikke at noe skal skje. For det er sånn som Bibelen sier, også om endetiden, at de har gudfryktighetssinn, men de fornekter dens kraft. Hva skal du gjøre med dem? Gå på møtene? Ja, så disse skal du vende deg fra. Så er det ferdig. Så kommer denne Gabrielen her, og så sier han, din bønn er hørt. Din bønn er hørt. God Gud, er min bønn hørt? Ja, men da må jo møtene få en annen form etter hvert. Da kan vi ikke fortsette på samme måte som før. Og bare si, amen. Da må jo det at bønnen er hørt, at Gud har grepet inn i situasjonen, bety at vi kan forvente noen andre ting. At de religiøse vanene og programmene har kommet til en slutt. For her sier han at din bønn er hørt. Så spørsmålet, ja visst, vi sitter her og ser tilbake på 2000 år, på gamle stakkars Zakarias, men nå sitter vi her, og så kan vi jo bare spørre hverandre, jeg kan spørre dere, du kan spørre meg, er vi innstillt på at bønnen, er vi innstillt på at det kommer et bud fra Herren, at nå skal du ut av det normale?
Nå skal du ut av den normale tankegang om dette ekteskapet som du har bedt om skal fikse seg så lenge. Nå skal det fikses. Nå skal du ut av denne skakkjørte økonomien som du har bedt om i år etter år, at det måtte bli noe greie på det. Nå skal den fikses. Nå skal du ut av disse tvilspørsmålene om det ene og så videre. Og så skal det som er normalt gjennom alle disse årene, bli unormalt. Og det unormale skal bli normalt. Det du ikke hadde drømt om kunne skje, skal nå begynne å skje. Vi kan normalisere alle mulige ting under dekke at vi har jo bedt for det. Så når vi har bedt for den og den, og det har ikke blitt noe bedring, ja, så er jo det normalt. For sånn har det jo skjedd bestandig. Forstår du det her i formelen? Ja, det var godt å ha hørt et amen der. Så er det at, ja visst. Man kan normalisere en sykdomstilstand. Jeg sier ikke at folk som sitter syke her i dag har normalisert det, og for alle ikke gjør det. Vær ved ditt åndelige røker for alt, men ikke normaliser at der skal du være resten av livet til du dør av sykdommen. For det er en mulighet for at Herren kan gripe inn, og så, ja, jeg er et fryktsomt menneske. Ja, så har man normalisert det. Det er min helsetilstand. Og det har jeg legedokumenter på, og de har undersøkt meg, og psykiateren, og sier, sånn er du, så derfor er det sånn jeg er. Så uansett hvor mye jeg ber, så er jeg sånn. Jeg er depressiv. Ja, men da må jeg være sånn, for det har jeg fått. Jeg har egen attest hjemme, som leger og fastlegen har, og gamle søster Elisabeth her, hun sa, gynekologen har fastsatt at jeg ikke kan få barn. Han har undersøkt meg, så sånn kommer det til å bli. Så uansett hvor mye du ber, Zacharias, at du skal befrukte meg noen gang, så kommer ikke det til å skje. Men bare fortsett å be, for her i menigheten er vi vant til å be om ting som aldri kommer til å skje. Det er sånn det. Så her er det at Gud vil sende en Gabriel. Tror du det at Gud kan sende en Gabriel til deg her i dag? Som røsker litt opp i ting, et Gabriel-ord. For her står han med de fem duftene av det røkelsen. Og Herren sier, nå skal jeg sende et ord som fører deg inn forbi den gamle testamentlige bønnereglene, bønnevanene, dette gamle loslite fader våre, som du kan både baglengse og fremlengse. Jeg skal kjøre deg forbi det, og så inn i en annen krydderduft av de som tilber ham, som Jesus sier i Johannes 4, at sånne tilbedere som fader vi har, det er de som tilber ham i ånd og sannhet. Ikke sånne regler og kirkebønner, og klokkerbønner og andre bønner, men de som tilber ham i ånd og sannhet. Det tror vi på vi som er her i formiddag. Det synes jeg hører her nede. Halleluja. Så spørs det, hva lukter det av dine bønner da? Lukter det bare sånn vane, sånn, akkurat som leste du bare lese opp. De hadde jo bønner for hele Norge, hvor de leste opp de bønnebegjerne, leste de opp av telefonkatalogen. Så må du vel si noe, og Ola Olsen og Hans Hansen, så må du gjøre Petter Svensen. De delte ut deler av den norske telefonkatalogen, for at hele Norge skulle dekkes av bønn. Har du hørt noe sånn religiøst pølsevev? Der trenger å komme en Gabriel som sier, stopp med det der, og så kom over i det som er ledet av ånden. Pris du Herre. Så man får bønner som går i takt med åndens ledelse, og ut av disse reglene, flosklene, frasene, og alt dette her, inn i en bønn som er tent. Ikke av et fyrstikk på et alter, men som er tent av åndens ild fra himmelen. Ja, så var Zacharias, han bar kona gravid. Har du prøvd på det noen gang? Han bar kona gravid. Det var hans bønner som gjorde kjæringa gravid. Han var ikke hjemme hos henne. Jo, men før, forstår du, det var bønnen som førte til at hun ble gravid. For han fikk nå en ny tro. Og Zacharias, la meg bare si to-tre ord, Zacharias. Jeg skal ikke si et vondt ord om den fine broderen her i Bibelen. Han hadde tro på det. Han hadde bedt, jeg vet ikke hvor gammel han var, men han hadde sikkert bedt i 20, 30, 40, 50 år at hun måtte bli gravid uten at hun ble det. Men han ga ikke opp. Han ba når hun var ung, og han tenkte, ja, jeg har gode sjanser. Hun ble det ikke denne måneden, hun ble det sikkert neste måned. Så han hadde bedt, og så ble det slutt på hele måneden, og så ble det mer år, og så ble det, men fortsatt å be. Selv om alle muligheter var gått ut, alle tenkelige muligheter for at hun skulle bli gravid var gått ut, men fyren fortsatte altså å be.
Han hadde bedt og bedt og bedt, og han ba og ba og ba. Ba og ba og ba. Ja, da. Må ikke be mer for min sykdom. Jeg kan godt be for den, for jeg liker at folk blir oppmerksom på at jeg kan ikke komme på møte for det. Så jeg må bare fortsette å ta meg frem som et bønneber. Selvsagt må du det, så folk kan forstå at jeg er syke. Men så må de samtidig forstå at blir jeg frisk, så blir det veldig mye problematisk, for da mister jeg trygda. Og da mister jeg mye som jeg ellers kan nyte godt av, fordi at det blir sin synd på. Alle reiser seg på bussen fordi jeg er syk. Så da er det sånn at det har visse komplikasjoner med seg. Så får alle ikke be for mye om det. Men ikke slutt å be heller, for jeg ønsker å være i rampelys. Jeg ønsker å bli bedt for, men sånn og sånn og sånn. Jeg skal ikke fortsatt legge ut om det. Men han sier, hvordan skal jeg vite av dette? Hvordan skal jeg vite av alt dette? Så sier han det som jeg nevnte i sted, at der kommer bare et svar. Jeg er Gabriel som står for Guds åsyn. Jeg er en budbringer. Jeg er en agelos, en Herrens engel, en budbringer. Ja, hva slags budbringer er du? Jeg er en budbringer som kommer inn i kirka for å få slutt på disse gamle tørre ritualene. For nå har du holdt lenge på med disse reglene og disse vanemessige opptredene i denne gudstjenesten, så nå kommer jeg, og etter jeg har vært her, så kommer det til å skje noe nytt i kirka. Er det ikke sånne Gabriel og Herren trenger også i dag? Ja, hva profeterte du om? Han profeterte om din hustru Elisabeth skal få et barn. Ja, får hun det i morgen? Nei, hun får det ikke i morgen. For mine himmelske lover spiller sammen med de naturlovene som jeg har gitt når jeg skapte mennesket. Til mann og kvinne skapte han dem. Så bønnesvar får du først om 9 måneder, broder. Forstår du? Ja, får jeg hele bønnesvaret om 9 måneder? Nei, du får ikke hele bønnesvaret om 9 måneder. Resten av bønnesvaret kommer om 30 år, når fyren står frem i ørkenen og begynner sin tjeneste ved Jordan. Da får du resten av bønnesvaret. Ja. Vi tror at alle bønnesvar må du bare sånn flip-flap, fluxens, men sånn var det altså ikke her. Og så er det at han trodde ikke på det, derfor så sier han, Zakarias, så sier Gabriel, du skal bli målløs. Skal jeg bli målløs? Han kunne vel ikke si noe mer etterpå det, men om han kunne ha sagt noe, så hadde han vel sagt, hvorfor i vide verden skal jeg bli målløs? Jo, for din tale skal ikke forstyrre min plan. Din måte å preke på, for død og liv, sier Salomo, er i tungens vold. Så din måte å preke på, vet du hva det er i mange kirker og menigheter? Det prekes for mye. Det prekes for mye av de som burde absolutt ha holdt kjeft. For her er det at Gud, han stiller munnen på denne presten, som ikke helt ute tok dette til seg. Men sånn er det. Jeg skal ikke si noe mer om det. Men i vers 23 står det at da hans tjenestedager, da han var ferdig med gudstjenesten, og hadde gått og vakta seg ut på dette religiøse tempelet, og gjort det sånn som Guds ord sa. Men Gud hadde jo kommet til ham med en ny beskjed. Så er det der står der at han dro hjem til sitt hus. Ja, visst. Ja, men det kan ikke bare være å fortsette her og ligge på kne her inne i tempelet og be. Kan ikke bare holde klynge meg fast til et stam? Kan ikke bare være her inne og klynge meg fast til et bønnealtere og be og be og be og be? Nei, kona din ble ikke gravid ved at du er her inne og ber. Du må hjem og få under dyna. Du må hjem. Jeg forstår da at han reiste hjem. Det er ting som du kan få i Guds hus, men du må hjem for å sette det til i livet. Forstår du? Man får det i Guds hus. Man får det gjennom forkynnelsen. Men man må gå der hvor forkynnelsen kan omsettes i praksis. Derfor står det, når han kom hjem til sitt hus, så ble hun fruktsommelig. Man trenger ikke noen store undervisning til dere for å få dere til å fatte hvorfor det ble sånn. Men spørsmålet er ofte, hvor mye av det vi hører i møtene, tar vi med hjem? Eller blir det bare noe på møtet? Ja, dette var dette, og ferdig med dette. Men han tok det altså med seg hjem og omsatte det i en handling. Og da står det frem en guttunge som heter Johannes. Og det hette han fordi han var et produkt av en guddommelig inngrep. Han var et produkt av at Gud grep inn i tradisjonene, og så at nå har denne
Pakten og denne siden gått til sin ende. Nå timeglasset for denne pakten rent ut, så nå skal en ny tid begynne. Se, jeg gjør noe nytt. Og så det at han reiser hjem, fordi Gud har gjort noe. Gud har helbredet den impotente predikanten og hans ufruktbare hus. Og så det ting begynner å rulle og gå, forstår du? Da begynner å se ting der hjemme. Amen. Det noen som får tro for å sette i gang noe når du kommer hjem? Om ikke akkurat på linje med Zakarias, men du forstår hva jeg mener her, gjør du ikke det? Så kan jo være sånn. Så det at dette navnet, det var jo et brudd med familietradisjonene. Vi kan ikke kalle han opp etter noe annet. Her har den ene presten gått i helen på den andre. Bestefar, oldefar, tippoldefar. De gikk alle den samme gangen, og det var jo ingen som noen gang fant på at den som skulle inn og så overta gudstjenesten etter dem når de gikk av på pensjon, at de skulle hete noe annet enn de slekta hette. Så du kan ikke begynne å døpe noen i Jesu navn når far og bestefar og oldefar er døpt i treenighetens tre titler. Forstår du? Han skal hete Johannes. Ja, men det er jo ingen i slekta som har gjort det. Du bryter jo med familietradisjonene. Du bryter jo med det som er innarbeidet i vår familie. Ja. Har vi noen Gabriel som våger å bryte med familietradisjonene? Ja. Elisabeth, det var den eneste gamle kjæringa i byen som var gravid. Men hun tenkte at dette her er vanskelig å leve sånn på en måte, så hun lukket seg inne. I 5 måneder stod det her, så holdt hun seg innestengt. 5 måneder. Hun ville fordøye det som Gud hadde sagt og gjort, og ikke la noen, skal vi si, kritisere henne ut av sin stilling, eller hva det måtte være. Hun ville i hvert fall låse seg inne. Så det at det går 6 måneder. Det går 6 måneder etter at hun er blitt fruktsommelig. Så banker det på døra. Og utenfor står det en liten jentunge på 14 år, kanskje. Så en liten fjortis, hun heter Maria. Og når Maria hilste på henne, god dag og dag, hun hilste med en åndelig hilsen, som jeg leste her. Når Maria kom med sin åndelige salvede hilsen i dette lille møtet som det var 2 stykker på, så sprang fosteret med fryd i Elisabeths indre. Fosteret var 6 måneder gammelt. Da sprang det med fryd i hennes indre. Hvordan kunne hun vite at den sprang av fryd og ikke sprang av irritasjon eller at den hadde vondt i magen eller et eller annet? Jo, for sånn forplanter seg. Har du noe inni deg i ånden, så forplanter de seg, så du skjønner. Paulus skjønte, når det nå beveger seg i ånden, så det på grunn av harme. Han harmer det siste ånden. Du må kunne kjenne forskjell på å harmes i ånden og glede deg i ånden. Du må ikke glede deg i ånden over ting du skal harmes i ånden over. Du må kjenne signalene og ta kroppsspråket i det åndelige kroppen. Og her det at hun sprang av. Vet du, Josefus han skriver jo så mye rart, og Josefus han skriver at det var første gang fosteret bevegte seg i Elisabeths mage. Første gang. Jeg vet ikke hvor tid det beveger seg, jeg har glemt alle sånne ting. Ikke har jeg født noen heller, men i hvert fall så kan du si at det skulle antagelig ha beveget seg lenge før det. Men det klarte altså ikke å le på seg så før at Maria kom. Er jeg gravid, eller er jeg ikke gravid? Har jeg fått noe fra Gud, eller har jeg ikke fått noe? Stemte det Gabriel sa, eller stemte det ikke? Nei. Hvorfor sier du det, Torkel? For det at Gud kan også ha gitt deg noen ting, som der kommer en lang stund som du lurer på, har jeg fått det fra Gud eller ikke? Er det fra Gud, eller er det ikke? Er det bare noe jeg innbilder meg, eller er det ikke? Er det bare at jeg litt sånn oppblåst, eller er det ikke? Hva det for noe? Så det gikk en stund her, og så det at Gud sendte Maria til henne, som da var blitt gravid med Jesus, ikke sant? Vet du hva jeg vil si med det? At når du har fått noe fra Gud,
med to og tre vitner, så vil Gud sende noen som stadfester den gave du har fått av Gud. Du skal slippe å gå gjennom resten av livet og kristenlivet og frem til forbundet i hvert eneste møte, fordi du lurer på om du har fått noe fra Gud eller ikke. Der kommer et punkt hvor du skal få oppleve, jo da, jeg har fått en stadfestelse på det. Så har du hørt noe i dette lille møtet som vi har her i dag? Har du hørt noe i dette lille møtet som vi har her i dag? Noe som bryter med tradisjon og denne respekten for slektsnavnene? Og som bryter med det du har av oppfatning om å gå ut på dato. For Elisabeth har gått ut på dato, vet du. Hun var ikke holdbar, hun var gått ut på dato. De hadde sortert henne ut, strøket henne som mulig pasient på fødeklinikken. Og kanskje du også har innbilt deg selv at du har gått ut på dato. Da kan det komme noen og knatte på døra di, som bekrefter du er. Det er helt i orden. Du har det som du skal ha. Og da kan du prise han, som det står i vers 25, så har Herren gjort med meg i de dager da han så til meg for å bortta min vanære blant menneskene. La meg bare si noen forord til, siden tiden ikke er gått så alt for langt, om denne jentungen Maria, kanskje 14-15 år gammel, som løper opp gjennom fjellsida og opp der til Hebron, den prestebyen der hvor prestene var når de hadde fri fra vaktskiftene sine, så bærer hun en hemmelighet. Hun løper opp gjennom det og bærer en hemmelighet i sitt indre. Det var ikke noen liten vei. Hun løp 120 kilometer fra Nazaret og til Hebron. En jenteunge på kanskje 14 år. Ingen buss, ingen taxi, ingen sykebil, ingen ambulanser, ingenting, ingen mobiltelefon for å ringe hjem og si at kan dere komme og hente meg, jeg har vondt i magen. Ingenting. Men der løper denne lille Maria. Jeg tenker kanskje, vil noen i det hele tatt tro på meg? Vil forloven min Josef tro når jeg kommer og sier til henne, Josef, jeg må bare si, det blir ingenting av det bryllupet jeg har planlagt. De tanten, onkelen og fetter og kusinen som det er innbytt til bryllupet, bare sier til dem, det blir ikke noe av det. Hvorfor ikke det? Nei, for jeg er gravid. Oh. Er det noen av kameratene mine som har vært ute? Nei, jeg er blitt gravid med en hellig ånd. Er det noen som vil tro det? Ja, på hvilken måte skjedde det? Ja, det skjedde ved at Gud selv fant en vei inn i mitt morsliv som ingen andre kvinner hadde opplevd. En vei med Guds vei til befruktning. Den skjedde ikke på noe naturligvis. Men Gud hadde funnet en ny vei inn til å befrukte Maria. Pris for Herren. Hun var gravid med en hellig ånd. Sier til dem, der skjønner jeg, hvis jeg ikke tror meg, så kan jeg bare si det. Det er sant, for jeg har møtt Gabriel. Gabriel, du? En jentunge fra en by som har så dårlig rykte. Og så har Gabriel vært her i Nazaret. Jeg kan aldri forestille at han har vært en tur i Jerusalem, du kunne forestille meg. Men den store, mektige Gabriel, som to ganger åpenbarte seg for vår store profet Daniel, at han har kommet til en liten jentunge, null og niks i fattigkommisjonen. Hvem vil tro på noe sånt nå? Den må du dra lenger på landet med, forstår du. Neida, de stakk huene sammen sikkert og diskuterte, hun er nok bare en totalt forvirret fjortis, som det har gått litt fort i svingene for. Hun er nok bare en som det har tørnet for, en som burde tas til psykologen og få konstatert at hun er schizofren eller noe sånt. Et eller annet, hun har noen svermeriske overåndelige ideer om seg selv. Så hun bør ta sin skikkelig sjelsorg. Ingen tror på dette her. Men hun løper opp igjennom der og skal møte altså. Er det ingen som tror på det? Nei, det er ikke det. For stor er gudfryktighetens hemmelighet, sier Bibelen. Møter ikke vi det? Når vi sier at Gud selv, Jehova, ble født av en 14-års jente som løp rundt i gaten i Nazaret. Den Jesus som de feirer i julen, det er jo noe helt annet, eller skiftende sier. De har jo forvansket dette og brakt inn sine religiøse eventyrhistorier i det. Men det som vi leser i Bibelen, det er altså noe helt annet. Store er Gud fryktighetens hemmelighet, skriver Paulus til Timoteus. Gud ble åpenbart i kjød.
Er det noen som vil tro at jeg går og bærer Gud her inni meg? Det kan ingen tro. Ja, kanskje hadde Maria lest, jeg vet ikke om hun hadde lest i Bibelen, men kanskje hadde hun lest eller hørt på skolen i kristendomstimen eller religionstimen, så hadde hun hørt. Jesaja 7, at en jomfru skal bli fruktsommelig og føde en sønn, og du skal kalle han Emanuel, som betyr at Gud, Jehova, er med oss. Men hun hadde jo aldri trodd at det skulle være henne. Og skolelæreren hadde jo sikkert sagt at det kommer ikke til å skje i vår tid. Det er jo 600 år siden, Esaias nevnte dette her og skrev det. Så på de 600 år hadde det vært tusen og tusen av jomfruer som det ikke er oppfylt på. Så hvorfor skulle du tro at det skulle være deg, Maria? Ja, det er fordi at Gabriel, som står for Guds åsyn, har sagt det. Halleluja. Ja, pris til Herren. Kanskje mamma hadde undervist henne om biene og blomsterne. At det var måten å bli befruktet på, eller noe sånt. Men her er det altså at det skjer noe helt annet. En jomfru skal bli virksomlig. Og så sier Gabriel, vær hilset du benådede. Du har funnet nåde hos Herren. Hvor mange ville hatt sånn en nåde? Sånn en nåde. Bli sett på som noe forskrudde greier. Dømt, babyen er dømt før han er født. De må flykte til Egypten, og de må der, og de må der, og de må opp, og de må der. Alle var ute etter han. Hvem ville synes at det var noe guddommelig nåde? Og så er det hun gjør en ting. Hun drar rett til sin nære slektning, den gamle kjæringa Elisabeth. Hun drar rett av sted til han. Hvorfor drar du opp dit? For i den stilling som jeg er, og hør nå det her, for det gjelder ikke mange, men det gjelder kanskje en liten håndfull av de som lytter til meg i formiddag. Både her og der ute i det store internettlandet. Det er religiøse. Det gjelder ikke dere. Dere har ikke behov for å diskutere og drøfte noen åndelige opplevelser med noen. Dere har ikke noen åndelige opplevelser. Det er bare de vanlige religiøse reglene som alle har, og som ikke behøver diskutere med noen. Men hun kjente, jeg har sånne åndelige opplevelser, at jeg er nødt til å søke et menneske som har erfaring med å høre fra Gud, erfaring med overnaturlige beskjeder og opplevelser. Jeg har behov for å møte sånn et menneske. Jeg har behov for å møte et menneske som selv har sagt meg, sier etter ditt ord. Halleluja, pris til Herren. Ja, blir du ikke populær av det? Nei, Jeremias sier, jeg fant Guds ord, jeg åt det. Og hva førte det til for deg, Jeremias? Jeg satt ensom, han sier. Ensom, jeg satt ensom, ikke lyst til deg. Jeg har grepet av ditt ord, grepet av din hånd, og jeg satt ensom. Da talte de sammen, Malakias 3:16. Da talte de sammen, de som frykter Herren. Og det var for Herrens åsyn skrev den minnebok. Ja, men hvordan fant du på å reise opp gjennom fjellbygdene, den lange, lange veien, opp til den gamle kjæringa, den gamle dama, den gamle preste, fruen? Hvordan fant du på det? Jeg fant ikke på det. Det var Gabriel som sa det til meg. Din slektning Elisabeth, hun er også blitt fruktsommelig ved et mirakel. Så ta en tur opp til henne, du. Så har du åndelige opplevelser, så ikke la hvem som helst fortelle deg hvem du skal søke samfunn med. Gå til de som har greie på åndelige ting. Gå til det som er greie på åndelige ting. Jeg leste, vet du, i de gamle historiene, og det var jo sannhetens, på pinsevegelsens første tid, da Barra talte jo så ånden falt, og andre predikanter som hadde Guds ånd over seg, de talte det, og det fantes jo ikke noen rundt omkring i bygder og byer og soknekall som hadde noe sånt noe. Da leste jeg om pinsevenner fra Morgedal og fra andre steder i Telemarken, i Vest-Telemarken. De spente på seg sida, de hadde ikke råd til noen kostbare reiser, de spente på seg sida og gikk i dagevis på å si inn til Kristiania for å høre Barat, og så tok de sida og reiste hjem igjen. Det var sånn en lengsel. De måtte ha noen å samtale med og høre på som hadde greie på andre ting. For det er nemlig noe sånt. For det som Maria ville, er jeg vil ha kontakt med en annen dame som er gravid. Ja, men er det ikke mange gravide som du kan snakke med i Nazaret? Ja, men det er ingen som er gravid med ordet. De er gravide med det mest naturlige ting. Det naturlige mennesket skjønner det naturlige. Men de er ikke gravid med ordet. Elisabeth er gravid med Malakias kapittel 3 og vers 1. Og er gravid med Esaias 40 og vers 5. Hun er gravid med de ordet. Og jeg er gravid med Guds ord. Meg ser, sier han, etter ditt ord. Halleluja.
Det er noe med det som heter vanndyp, kaller på vanndyp. Og hvis du har et vanndyp, så ikke gå og diskutere ditt vanndyp med de som lever på disse grunne små pyttene i den religiøse verden. Ikke gå og diskutere med dem. Det er bare bortkastet tid. Har du et vanndyp, så søk vanndyp. Og hør på duren hans forsvall. Så er det at Maria, når vi leser her, hun var der i 3 måneder. 3 måneder. I disse massemøtene som det var 2 stykker på. Hun og Elisabeth. 3 måneder, 90 dager. Hvordan fikk de tida til å gå i 90 dager? En liten jentunge med en gammel bestemor. Hvordan kunne de få det tida til å gå? Det var noe i bønnefellesskapet, i samtalefellesskapet, i åndsfellesskapet, som gjorde dagene bare for av sted. Hvor dyrebart det er, hvor herlig det er å møtes når ene man vandrer frem. Hvor herlig det er. Og de opptatt de sikkert i fulle grad, de to. Halleluja. Ja da, sånn var det. Og så er det at Elisabeth, som jeg sa, hun har trukket seg tilbake i 5 måneder. Det hender av og til at det kan lønne seg for deg og meg. Og så ta det Gud har gitt, og gi det litt tid til å modnes. Da har du fått tid til å slå noen røtter i din åndelige bevissthet, så ingen kan ta det fra deg. I 5 måneder grunnet hun både. I 5 måneder modnes det himmelske budskapet. Og så er det at hun får en stadfestelse gjennom en liten jentunge hun aldri hadde tenkt skulle komme med noe profetisk. Og så springer fosteret med fryd. Halleluja. Fader, nå takker jeg deg bare her i formiddag for disse dyrebare vennene som har fylt opp dette lokalet og som er kommet her i dag for å høre budskapet. Her jeg bare ber om at noe av det som jeg har fått nåde til å bringe ut fra Bibelen, tanker og ting som man har tørt seg inn på mange ganger, som jeg kanskje har hørt i mange sammenhenger, men at du må si noe til noen av oss her i dag. Meg skje etter ditt ord. Halleluja. Hvordan skal dette gå til? Det kan ikke gå til ut fra fornuft. Det kan ikke gå til ved å diskutere med gynekologer, med fastleger, med psykologer. Det kan kun gå til ved å være på linje med det profetiske ordet og inn på de åndelige vanndypene. Her jeg ber for de som sitter rundt og lytter til det, og som kanskje lurer på hva er dette for type forkynnelse. Nei, men herre, jeg ber bare for dem at når de sitter nå på kirkegården og titter på juletreet og lukter på denne røkelsen som er der, og alt dette, at kanskje en liten tanke fra dette møtet som de har vært på i formiddag kunne demre for dem, at kanskje dette er mer julens budskap enn alt det andre gimmicken og alt det andre som man blir vitne til i denne tiden, hvor evangeliet det er blitt skjult bak et forheng av religiøsitet. Herre, jeg ber at du må tale til noen, om noen ser det som umulig. Dette kan ikke skje. Jeg er for gammel, jeg er for ung, jeg er for ditt, jeg er for datter. At Gabriel kommer med en hilsen til sånn et menneske her i dag i formiddag på denne søndagen og sier at det kan skje fordi at jeg har kommet fra Guds åsyn med dette budskapet til deg. At det som du har lullet deg inn i og blitt så vant til at du ikke kommer ut av den gangen, det skal du komme ut av i dag og inn i en ny verden og inn i en ny måte å tenke på i Jesu mektige navn. Amen.